Yes, alle sammen. Ny Grand Prix-uke, og det betyr en ny runde med intervjuer. Og i dag er vi så heldige at vi har fått med oss Ole Hartz! Velkommen, Ole. Og nå er vi spent. Et døgn siden låtslipp. Hvordan har responsen på låta di vært? Shit. Det har vært kjempebra. Og veldig mange, både fra bygda som på en måte kjenner til meg fra før, og utenifra. Og så sinnssykt kult å se hvordan det her går rundt internasjonalt. Jeg ble helt sjokkert når jeg på en måte ser sånne ESC, Tyrkia og sånn, begynner å følge deg på Instagram og kommentere videoene. Og også sånne der på YouTube hvor de lager sånne, hva heter det? React to. Ja, og liksom evaluere låtene og sånne ting da. Jeg synes det er så uvant og kult da. Absolutt, jeg hører det hver uke når vi snakker med nye artister, så er det like sjokkert om hvor stort Melodi Grand Prix er utenfor Norge. Ja. Men det er ganske mange i Europa som følger med hele sesongen og finner stor glede i å følge med de andre landene også. Ja, det visste jeg ikke, eller jeg har ikke hørt det, men du vet det måtte ikke helt før du er der selv da. Det er skikkelig kult altså. Og så var jeg jo ikke helt fornøyd i går når jeg så du fikk en ener i VG, må jeg si. Jeg synes jo VG har en tendens å slakte Melodi Grand Prix-låter og artister, og det synes jeg er på nippet til mobbing og slemt. Jeg synes ikke det er greit, for du har på en måte ikke stått på scenen og fått vist frem bidraget ditt enda heller. Hvordan kjentes det? Nei, altså, der og da så var det jo så heftig slakt, at jeg faktisk trakk litt på smilebåndet, for det var nesten vanskelig å ta det helt seriøst da. Ja, ikke sant. Men så har jo, fikk jeg noe liksom litt råd av Staceman og Katastrofe, som sa at bare ikke bry deg. De er ikke noe glad i den sjangeren du jobber i, Ole. Så det er ikke systemeren du får. Det er bare prøver å liksom la det gå hus forbi, og så bare, ja, så går det. Jeg får vel høre på Ola og Kari Nordmann, ikke sant? Kanskje folk liker låta i stedet, og det er det viktigste for meg. Men du, Ole, for mange så er jo du kanskje et nytt navn. Har du lyst til å fortelle hvem Ole Hartz er? Ja, jeg er jo hovedsakelig en musikkprodusent og gitarrist som kommer fra Åmot i Modum. Og så har jeg drivet musikk siden jeg var 6 år, og på en måte det er hele livet mitt, det er hele utdanningen min. Så det er litt sånn, hvis jeg ikke klarer å leve av musikk, så vet jeg ikke hva jeg skal gjøre. Så jeg er bare en fyr fra bygda som er, jeg har spilt mye på pubber, blant annet på den lokale pubben i Vinkersund da. Så jeg er på en måte fortsatt en artist som er veldig startkarriere fortsatt. Jeg ble signert på Warner i sommer. Så målet er jo da forhåpentligvis bli litt større da, og kunne leve av det her etter hvert. Og hvordan var det da at det gikk fra puben på Vikersund og til Melodi Grand Prix 2021? Og hvordan det sprang her? Ja, og hvordan skjedde det også? Ja, sånn ja. Også litt av bakgrunnen for MGP da, er jo at jeg var med på en sånn MGP-camp, låtskrivecamp. Så skulle vi bare skrive 3 forskjellige låter til MGP, som jeg tenkte kunne passe da. Så ble de sendt til redaksjon, og så ble de tatt inn, og så fikk jeg en telefon om at de gjerne ville ha med den låta da. Og om ikke jeg hadde lyst til å synge på den selv. For jeg sang jo på demoen som vi lagde i studio da. Så jeg bare, ja, den er jo egentlig tenkt til en annen artist, men jeg tok jo ikke nei til det. Og da, og hvor lenge er det siden du fikk vite at du skulle bli med? Var det i fjor, eller er det nylig? Ja, det var vel, jeg lurer på om campen var i slutten av august, starten av september. Og da fikk jeg vel svar da, på de bidraget en månedstid etterpå, tenker jeg. Så da visste jeg en god stund da. Det ble en vanskelig hemmelighet å gå og holde på, tenker jeg. Ja, fy søren, så skikkelig. Det er deilig å kunne slippe katta ut av sekken. Ikke sant? Ikke sant. Men kan du fortelle oss litt om låta di da? Ja, den heter jo da Vi er Norge. Den liksom representerer jo mye hvem jeg er som artist også. Og litt det der med puben, at jeg liker å framføre ting som, det er fest og moro, og folk har det bare fint da. Den handler jo om, det handler om litt sånn gammel bygdekultur med kokeapparat og litt festkultur. Og så er det liksom, den er litt sånn anti-janteloven.
For jeg føler vi nordmenn er veldig dårlige til å skryte av oss sjøl, da. Men vi er flinke til å skryte av, spesielt heie på når folk går på ski og hopper på ski og sånne ting. Der er vi best. Der er vi best. Det er vi flinke til å prate om, så jeg måtte skrive litt om det òg, da. Og så kjennes det ut som du har lyst til å dra inn denne bygdefesten og den følelsen inn i Grand Prix-universet. Kan ikke du fortelle litt hva vi kan forvente, og hva du ønsker at folk skal sitte igjen med etter dine minutter på scenen? Jeg er på scenen, så kommer jeg til å ha seks dansere rundt meg. De kommer til å Jeg har vært på én sånn sceneprøve med dansershow, og de lager så god stemning, så det er bare skikkelig god stemning, og jeg gleder meg. Og så tror jeg det blir litt sånn magisk start. Litt sånn tungrøyk på scenen, og så plutselig blir det full fest, da. Så jeg vil jo gjerne at folk skal sitte igjen med at OK, nå ble jeg glad. Nå kjente jeg at OK, vi er i en dum periode nå med korona, liksom, men snart kan vi dra på den bygdefesten igjen. Da kommer vi alle til Vikersund og skal høre deg spille. Ja, vi skal lage arrangement. Herlig. Men har du hørt de andre låtene som du skal konkurrere mot? Har du noen du ser på som din største utfordrer? Jeg har hørt på dem. Og Emmy sin, den er sterk. Den er jo sterk. Jeg må bare si det at jeg personlig elsker den låta. Jeg har hørt på den flere ganger og bare Å nei, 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 nei. Jeg syns den er så bra. Så jeg må jo si at Emmy syns jeg det er en sterk låt. Og hun er jo så virker som en så bra person òg, liksom. Så hun er en sterk konkurrent, da. Så, ja. Spennende. Det blir spennende. Sånn, nå er det jo at vår side, der er det veldig mye Grand Prix-fans, folk som har fulgt med i årevis, så de er jo selvfølgelig nysgjerrige på hva ditt forhold til Melodi Grand Prix har vært, både fra oppveksten, men også nå i dag. Ja, jeg husker liksom Jeg satt mye hos pappa på fredag eller lørdag. Jeg vet ikke om det var fredag eller lørdag det gikk på før, da. Men da så vi på MGP. Det Hæ? er lørdag, tror jeg. Det var lørdag da, da. Ja. Ja. Og da pleide vi også å se på MGP, da. Og jeg syns det var så sinnssykt kult å se, liksom Jeg hadde så lyst til å være en av de som satt i sofaen. Som var en av bakefolka på låta, da. Så jeg tenkte, det skal jeg gjøre en dag. Så det er liksom mye av det at jeg har sett opp til Melodi Grand Prix og følt mye på med det med de, for de er veldig det er musikalsk. De har drevet med trekkspill og korps og sånn i alle år, da, så de liker å se på musikk, da. Så jeg har alltid sett opp til det. Og så husker jeg når jeg så Rybak. Ja. Det var så kult! Og så spesielt det. Da sa jeg til pappa at du vet hva, han der tror jeg kommer til å vinne hele greia. Og da følte jeg meg litt kul etterpå, om jeg hadde rett. Jeg tror nesten hele Norge var samstemte akkurat den kvelden der. Det tror jeg da. Ja. Har du noen favorittlåt fra Melodi Grand Prix, da? Jeg synes den Monument til Keiino. Mm. Og så likte jeg også Stavangerkameratene sin. Barndomsminner, var ikke det? Barndomsgater. Barndomsgater. Ja, den likte jeg veldig godt. Og så har jeg også satt meg skikkelig merke i den til Emmy, da. Den syns jeg også er kjempebra. Det er kult. Så det er de tre låtene der. Det er gøy da, man kan komme inn i et Grand Prix-år og så få masse nye favorittlåter som kan gå inn på spillelistene. Og også forskjellige sjangre som det er i år. Det er veldig variert. Ah, fy søren. Veldig spredt. Jeg er så spent på de neste bidragene som kommer til de to siste helgene òg, liksom. Ja, for nå er vi faktisk akkurat bikka halvveis i Grand Prix-sesongen for i år. Og vi kjenner jo at det kribler hver mandag når vi sitter og skal endelig få vite hvem som er med. Ja. Gøy at dere artistene kjenner på det òg. Ja, skikkelig. Det er morsomt. Og det er i hvert fall sånn som det var så spennende for meg å finne ut hvem jeg skulle konkurrere med. Eller Ikke mot, da. sant. Ikke sant. Så det var artig når vi møttes på mandagen og bare aldri har sett hverandre og bare For dere fikk vite det først på mandag at det var de dere skulle konkurrere mot? Ja, eller vi fikk en mail på søndag som vi fikk artisten og så låtetittelen. Så da søkte jeg opp og så kikka på hvem de var. Og så men vi fikk jo ikke høre låtene før klokka 8 på mandag. Eller. Ikke sant. Så det var morsomt. Okay. Men sånn uavhengig av hvordan det skulle gå på lørdag og eventuelt i en finale, hvis du skulle gå dit, hva er det du har i framtidsplanene dine? Hva ligger i korta for deg nå framover?
For meg framover så er det bare å egentlig jobbe med nye låter. Reise i studio, lage nytt materiale som ja, gladlåter. Jeg har også litt lyst til å lage litt låter med sjel i år, da. Det har jeg også lyst til å gjøre. Jeg har noen på lager, men det er litt sånn vanskelig å slippe de når man er signert som en, hva skal man si, rølpeartist. Men da er jo Grand Prix kanskje en sånn scene en annen gang, hvor det er mulig å komme og utforske litt nye sider av seg selv og vise fram det. Ja, det har vært kjempemorsomt. Og det er jo, jeg må bare si da, at det at jeg får lov til å være med på det her i utgangspunktet, er jo så kult. Altså, jeg kunne aldri sett for meg det her når jeg satt i sofaen og slappa av og så på det sjøl. Ikke sant? Så jeg er kjempefornøyd bare med å få muligheten, da. Det må jeg si. Så gøy. Før du, Endre, før du tar siste spørsmålet ditt, så har jeg enda et oppfølgingsspørsmål som jeg tror mange lurer på. Fordi nå er det sånn, Tix har sagt at han har jo norsk låt, ikke sant? Og sagt at hvis han kommer til Europa, så skal han gjøre den om til en europeisk versjon. Hva tenker du, norsk låt? Hvis du kommer til Europa, hva skjer? Oi, wow. Det var faktisk et godt spørsmål. Jeg har ikke tenkt så langt. Ikke sant? Nei, men jeg tror jo da jeg hørte litt nå av noen som sa det, at det er mange som også liker at låtene blir synget på morsmålet. Veldig mange. Det er Ja. sant. Så jeg er litt sånn usikker, egentlig. Det må jeg egentlig ta. Vi er også 5 låtskrivere på den sangen her. Jeg må nesten høre med de, da, hva de føler og hva tenker dere, liksom. Men en engelsk versjon av den her hadde jo vært sinnssykt kult òg, da. Men nå Og er så det full. unnskyld. Nå er det 15 år siden vi hadde norsk låt i Eurovision. Det er så lenge siden nå, ja. 2006. Da er det Kalvedansen. tiden. Ja. Det er Ja, ikke men så da er det bra. på tide med en ny en, altså. Synes det. Ja. Herlig. Men nå er det jo ikke lenge igjen. Dagene er sikkert hektiske, og de går fort mot lørdag. Har du noe du har lyst til å si, eller en hilsen til de som ser på? Jeg vil bare si foreløpig tusen, tusen takk for at folk følger med og er så engasjert i det som skjer. Og så på lørdag så bare se på og nyt det og kos dere. Og hvis dere vil gi en stemme, så må dere bare gjøre det. Takker ikke nei til det. Du kan ikke si nei til det. Men ellers så vil jeg bare, det jeg aller mest vil, er å glede folk. Så hvis folk kan sitte igjen med at de strekker litt på smilebåndet etter jeg har vært på scenen, så det er det viktigste. Og en liten stemme, Ja, en liten da. stemme. Ja.